Du kom til OB her i januar. Hvorfor var det attraktivt for deg å skifte OB? Nei, altså jeg følte ennå hadde jeg vært i Strømsgodset i 5 år. Følte jeg trang noe nytt, og OB er en klubb jeg alltid har sett og fulgt med på. Det har vært mange nordmenn her tidligere, og jeg vet hvor stor og attraktiv den klubben her er, så for meg så var det et nevnt valg å ta den avgjørelsen når tilbudet kom. Hvor lenge tenker man over det når det kommer sånn et tilbud? Nei, det her skjedde jo litt på slutten av vinduet, så det var ikke så mye tid å tenke på. Man tar en runde med de nærmeste, med familie og de nærmeste, og tenker litt rundt det. Men så må man bare hive seg rundt og sette seg på flyet. Så det var, tok vel 2 dager fra det begynte til jeg satt i Spania. Omtrent. Men er det noe med, altså man skal også rive familien opp og ta dem med, eller hvordan med det? Ja, man må jo det, og vi hadde jo et lite burn på vei også, så det var mange ting å tenke på, men familien trives veldig godt i Odense, og jeg trives veldig godt i OB, så i ettertid kan man si at det var et veldig riktig valg. Nå sa du selv at OB er en klubb du har sett, men altså, hva var sånn, hadde du et nærmere kjennskap til OB? Har du snakket med noen der har spilt i OB før, eller hvordan? Ja, jeg snakket med Sten Grytebust før jeg kom, og han hadde bare gode ting å si om klubben og fansen og byen, ikke minst. Så, og også Lars som keepertrener. Det var også viktig for meg å vite litt om keepertreneren i klubben, og det... Han hadde bare gode ord å si om alle sammen, så det var en viktig del av avgjørelsen min. Kan du ikke fortelle, sånn, hva synes du selv at din egen forser som målmann? Nei, jeg ser på meg selv som en målmann som er en all-around god målmann. Og kanskje spesielt god med reaksjonene på strek, og også kan være god i feltet. Så det er nok mine forser, at jeg er... relativt god på det meste. Hvordan er du blevet taget imod her i klubben efter du er kommet til? Veldig godt. Fra dag 1 var varme og en varm velkomst fra alle mann. Så det har vært veldig enkelt å komme inn i gruppen og inn i holdet. Så det setter jeg stor pris på. Det var fint for meg å bli tatt imot på den måten der. Hvad er sådan dit, du har ikke været så længe endnu, men altså, hvad er sådan dit indtryk indtil videre af hele klubben og Ådalen? Indtrykket mitt er, at det er en klubb med stort potensiale. Og nå føler jeg også, at vi har en god plan på hvordan vi skal ta steg som hold og som klubb på å komme seg videre og opp mot toppen av dansk fotball igjen. Så indtrykket mitt er veldig godt så langt. Hvordan har du oplevet den målmannsgruppe du er blevet en del af nu? Der er jo 4 målmænd her. Hvordan har du oplevet det? Større konkurrence end jeg har haft på længe. Det er 4 nå veldig gode keepere som træner sammen hver eneste dag. Og det, jeg ser på det som en sund konkurrence. Og ikke en sådan bitter konkurrence. Men vi jobber alle sammen hver dag for at gøre hverandre bedre. Og det har været helt top fra dag 1. Nu nåede du selv lige at nævne Lars Bjerring her, men altså, da du kommer til, der er det jo Philip, der står for målmandstræningen, er det ikke rigtigt? Altså, så er Lars kommet tilbage igen. Altså, hvordan har du oplevet at træne med de to indtil videre? Supert. Faglig stærke begge to, og har tydelige planer for hvordan jeg skal bli en bedre keeper. Og, det gir meg en trygghet når de er klare, og er så godt klar over mine styrker og svakheter. Ja, det har vært helt topp det å ha de to sånn. Nå har du spillet 4 kampe i den tid du har vært her. Hvordan har du sånn, opplevd nivået på holdet? Veldig godt. Jeg synes også vi har gjort 3 gode kamper. Også selvfølgelig litt stygg smell mot Brøndby der, hvor vi får 2-0 tidlig, og da er det vanskelig å komme tilbake. Så nivået på både holdet og mange gode enkeltspillere, som jeg ble egentlig litt overrasket over hvor mange gode enkeltspillere det var her. Og
og jeg synes også vi som hold begynner å ta steg og ser bedre og bedre ut, og så jeg tror jeg har veldig troen på veien videre. Hvordan med nivået i Superligaen i forhold til det hvor du kommer fra i Norge? Nå begynner jo nivået i Norge også å bli godt. Man har to, tre gode lag som har et veldig godt nivå, men jeg tror generelt at nivået på holdene i Danmark er litt høyere, og så er det en litt annerledes liga når det spilles på gress, og det blir en litt mer fysisk fotball enn i Norge, hvor det er kunstgress og ballen går litt hurtig rundt. Så nivået er absolutt godt, og jeg er sikker på at jeg kan ta steg som fotballspiller i den ligaen her. Nu, du nevnte selv lige Brøndby-kampen lige før. Det var ikke det fedeste resultat, men det var trods alt din debut på Odense Stadion. Altså, hvordan oplevede du hele den her debut, hvis du ser bort fra resultatet selvfølgelig? Ja, nej, det var fantastisk å få oppleve den støtten og det lydnivået som var fra fansen der. Det var helt fantastisk, og jeg ser veldig frem til å kunne få oppleve det igjen nå på søndag. Og jeg håper vi kan gi tilbake med litt bedre, en bedre kamp enn det vi gjorde mot Brøndby sist. Nu, du har jo skrevet en forholdsvis lang kontrakt her i OB. Altså, hvad er dine ambitioner for den tid, du skal være her i OB? Nei, mine ambisjoner er jo selvfølgelig nå i første omgang å avslutte ligaen godt i år. Sikre en god plassering, og så er det en klubb med et voldsomt potensiale, så jeg håper jo å kunne få være med på å ta OB tilbake til toppen av dansk fotball og få være med på en opptur her, for det tror jeg hadde vært veldig, veldig kult å få være med på skikkelig suksess i den byen her og med den klubben her. Har du du er stadigvæk kun 27 år, altså det er jo ingen, det er jo ikke ret gammel for en målmand. Altså har du stadigvæk også ambitioner om at måske komme ud og spille på en endnu større adresse end her i OB? Ja, det har man jo. Man har jo altid, som fodboldspiller vil man jo hele tiden forbedre sig og ta stegene videre, men det vil jeg gøre gjennom at opleve gode ting med OB. Jeg har fullt fokus på å gjøre jobben veldig godt her i OB og være med på å bygge holdet tilbake til, ja, som jeg sier, toppen av dansk fotball. Det har jeg veldig lyst til å være med på, så fokuset mitt er der, men som fotballspiller så har man jo alltid ambisjoner, selvfølgelig. Hvis vi bare lige hurtigt her til sidst lige skal runde kampen mod FCK på søndag, altså, hvad regner du med, det bliver for en opgave mod dem? Nei, selvfølgelig en veldig tøff oppgave. Det er et veldig godt lag, og det ser man på Champions League-kampene deres, hvor gode de er der mot svært gode hold. Så det blir en tøff oppgave, og vi må være defensivt veldig solide. Også må vi også være gode på bollen når vi får den. Og det har vi sett noen bilder av København, og hvor vi kan straffe de også. Så lenge det står 0-0 er det alltid håp, og vi må begynne kampen bedre enn mot Brøndby, så har jeg troen på at vi kan få med oss et godt resultat. Det er jo stadigvæk en meget lille chance for, at vi kan komme med i den her top 6. Altså, vi skal selv vinde over FCK, og Brøndby skal vinde over Silkeborg, og vi skal hente 5 mål på Silkeborg. Altså, er det noget, der overhovedet fylder noget ind i omklædningsrummet, at det her stadigvæk er en mulighed? Nej, altså der har jo været lidt et lille fokus på det, men vi har mest fokus på at gøre en god kamp mod København og få med oss et godt resultat og poeng derfra. Så får de tingene, hvis ting begynder at gå vejen, så må man kanskje begynde at tænke på det, men jeg tror udgangspunktet er at gøre en god prestation og prøve at få med sig nogle poeng fra København-kampen. Ja. Tak for det. Tak.